Da tar vi to. Dere tar to. Ja. Da skal vi litt tilbake i tid. Og vi skal da høre rytmiske figurer fra dette refrenget framført på nettopp bøtte og vaskebrett av Jonna. Ja. Den var lett. Ja. Nå gjorde jeg det litt vanskeligere enn kanskje jeg skulle for dere, for jeg glemte å si at den var fra Norge, men det hørte dere sikkert. Ja, vi gjorde det. Jeg gjorde det. Mm. Men jeg hørte det 1988. Du hørte noe skille eldre enn det. Det tror du var det. For meg var det sånn, han stein på stabbeskjell, men det var liksom ikke... Den er kanskje ikke helt 80. Helt der? Nei. Det var litt vel gammel, kanskje. Så du tar en ny lukke, da? Ja, det er det fristende, da. Å velge en firer, kanskje. En firer! Nei, da kommer han igjen, gitt! Nei, Lien kommer. Jeg kan jo si om denne låta da, at den passer veldig godt akkurat i dette programmet. Vær så god, Lien og Jonna. Gratulerer med dagen, den er din. Alle gamle, alle unge har en dag som er sin. Gratulerer med dagen, den er din. Gratulerer med dagen, den er din. Oh! Ah! Veldig bra! Det var det fantastiske vaskebrettet, tror jeg, som gjorde utslaget. Her er vi faktisk oppe i en glassklar ledelse.